tegna ikke så for et jævla kul tre her, ass. Det var min greie, liksom, å tegne tre her, liksom. Nå tar han meg igjen, ass. Nå må jeg bare sitte ekstra og jobbe mer og bli flinkere, da. Så jeg tror det pusher hverandre ganske greit. Fra gutterommet til noen av Norges største gallerier. Petter Malterud Grøndal og Kristoffer Kroge Kristensen har tegnet store deler av livet, og i en tid etter videregående kom studier og jobb i første rekken, helt til tegnegleden tok overhånd, og de satset på tegnekollektivet Guttestreker. Guttestreker er jo oss to. Kristoffer Kroge Kristensen og meg, Petter Malterud Grøndal. Hvorfor vi startet Guttestreker? Jeg tror det var et behov for et kreativt utløp. Jeg jobbet jo i bank faktisk, og utdannet finans, og Kroge gått reklame for Westerdals. Og begge følte at vi kanskje ikke gjorde det vi var med, kanskje mente skulle, det var flinkest på. Så det var sånn veldig behov for å skape et eller annet. Og så møttes vi, og så hadde vi en fin synergi der, og bygget det videre derfra da.